Tusen takk. Det veldig hyggelig å bli invitert. Det veldig hyggelig å få lov å komme hit som byggherre og byggeier og få lov til å snakke litt om produkter, noe jeg ikke kan noen ting om. Men jeg vet at vi har behov for det. Og jeg har lyst til å gå tilbake til den Bo hadde oppe en sånn graf her med hva var muliggjørere, eller det som var hinderne, og standardisering. Og standardisering handler mye om produktinformasjon. Så bare det har jeg lyst til å ha med hele veien. Jeg vil si kort Statsbygg. Vet ikke om dere kjenner til det. Vi en stor statlig offentlig byggherre. Vi bygger og forvalter og rådgir for staten i sivil sektor. Vi har bygg i hele verden. Vi har ambassader og ambassadeboliger. Og vi har undervisningsbygg, kulturbygg, fengsler, regjeringsbygg, barnevernsinstitusjoner og diverse. Vi har ca. 2,9 millioner kvadratmeter, og vi bygger nå, disse årene nå, så bygger vi for ca. 7 milliarder kroner i året. Så vi har en del av den omsetningen som i markedet ligger hos oss. Og det klart, veldig mye av det vi gjør bestillinger, og vi en innkjøper. Og i det rommet på 7 milliarder, så ligger det ganske mye mulighetsrom for å kunne bestille ting, enten på gårdsdagens måter, eller på morgendagens måter. Og vi tror at vi som byggherre må være med og bestille morgendagens måter å gjøre ting på, for å klare å være med og bidra til at bransjen endrer seg. Digibygg, jeg har lyst til å si kort om det, og jeg leder en satsing i Statsbygg som heter Digibygg. Den ble etablert for i underkant av 2 år siden. Da var Statsbygg 200 år, og da kan man tenke at en 200 år gammel organisasjon begynner å gro litt mose. Og da etablerte, valgte toppledelsen etablere et program for å tenke nytt. Og vi snakker om digitalisering og transformasjon og innovasjon. Og innovasjon kjempeviktig. Og det klart at man kan sitte og tenke på hvordan man skal styre skuta, og det viktig. Noen må gjøre det. Men jeg tror også på at det noe med at man har 80% på fokus på det operative, 15% på forbedringer, og så bør man ha 5% på innovasjon. Minimum. Og det betyr jo at noen må ha det ansvaret, og noen må ha det fokuset. Og jobbe hele veien med å tenke innovasjon. Tenke nytt, tenke nye muligheter, og utfordre på de etablerte sannhetene. Og det litt min jobb i Statsbygg. Jeg har lyst til å begynne med dette her. Det pleier jeg alltid å gjøre. Dette veikartet til Byggenæringens Landsforbund og bransjen, vil jeg si. Vi har vært med, vi har signert på dette veikartet. Og det det digitale veikartet for BAE-næringen. Mange av dere som har sett det? Kan det være de som har sett det? Ja, noen av dere kjenner til det. Les det. Gå inn og finn dette her. For dette sier noe om hvordan bygge- og anleggsnæringen skal digitalisere fram mot 2025. Det veldig høye ambisjoner, og det handler om transformasjon. For i endring så ligger det sånn 2% forbedring, 4% forbedring, litt optimalisering. Men i transformasjon så snakker vi 50%. Og her snakker vi 50%. Vi snakker om en ambisjon om å redusere kostnadene med 25%. Vi snakker om en ambisjon om å redusere klimagassutslippene med 50%. Og det et veldig, veldig viktig bakteppe vi må ha med oss. For vi klimaverstingen i byggenæringen. Vi står for 40%. Energiforbruk. 30-40% av alle klimagassutslippene. 40% av avfall kommer fra vår næring. Og bærekraft kan vi på en måte ikke slutte, kan ikke la være å snakke om bærekraft. Fordi det et stort ansvar vi har. Og vi snakker om nye forretningsmodeller, så vet vi at det kommer til å komme nye forretningsmodeller basert på en bærekraftig økonomi. Og hva ligger her? For 50% klimagassreduksjon, det en transformasjon. Da kommer det nye forretningsmodeller. I tillegg så det 50% økt eksport. Det vi kanskje ikke Statsbygg som skal være liksom den som eksporterer mest. Men her ligger også mulighetsrommet for nye forretningsmodeller. Fordi vi et lite land, vi har høy grad av digitalisering, vi har høy grad av teknologi, og vi har nasjonalt en veldig god digital infrastruktur som allerede etablert. Så vi har et rom for å kunne innovere og skape nye forretningsmodeller som vi som nasjon kan eksportere ut i verden og bli gode på. I mediebransjen så har vi gjort det. Mediebransjen Norge kanskje en av de største beste på mange områder. Fordi de torte å transformere. De torte å tenke nytt. Og det betyr at i dag de ledende på veldig mange deler innen media.
Og det har byggenæringen også en mulighet til å kunne gjøre. Og litt av grunnen til det fordi at vi har jobbet med blant annet dette med digitale plattformer og standarder. Statsbygg begynte i 2007 å stille krav om at vi skulle ha BIM, bygningsinformasjonsmodeller, i alle våre prosjekter. Basert på en åpen, internasjonal standard. Og så ser vi at det kanskje ikke har gitt de effektene vi hadde håpet at det skulle gi. For fortsatt så er BIM et prosjekteringsverktøy i veldig mange, mange steder, i veldig mange sammenhenger. Vi klarer ikke å utnytte potensialet. Men fordelen at vi har en standard som ligger i bånd. Som etablert, som testet, som utprøvd, og som vi kan bygge videre på. Og det en av de viktigste forutsetningene for å kunne dra digitalisering videre. Så det to produkter som ligger på siden her. Det digital byggeplass, og det digital tvilling. Og jeg vet at vi har snakket mye, det har vært mye snakket om BIM i byggenæringen. Og noen har et forhold til hva BIM og noen har ikke et forhold til hva BIM i det hele tatt. Og det tenker jeg helt greit. Men jeg tror at en digital tvilling et enklere begrep. Det noe man kan forholde seg til. Det en tvilling. Det en kopi av noe. Og det ikke bare en 3D-modell. Det ikke nødvendigvis en 3D-modell i det hele tatt. Det kan være noe helt annet. Det handler om informasjon. Det handler om at den informasjonen vi har om byggene våre tilgjengelig for de som trenger den, der de trenger den, når de trenger den. Og da det som Bo var inne om, det klart vi må ha den infrastrukturen, men vi må samhandle. Og etter dette veikartet ble vedtatt, så det også opprettet en forening som heter Digitalisere sammen. Og det jo det handler om. Vi som byggherre og forvalter, vi skal stille krav, og vi kommer til å stille krav om informasjon. Vi gjør det i dag, vi kommer til å gjøre det enda mer fremover. Men da må vi samhandle. Vi må få den informasjonen til å flyte gjennom hele verdikjeden. Og vi må ha forståelse for hverandre. Vi må ha forståelse for hvilken informasjon har du brukt for, hvilken informasjon har jeg brukt for. Og vi har ikke et svar. Og jeg tror ikke det en fasit på hvordan en digital tvilling kommer til å se ut. For det kommer til å utvikle seg. Men vi må tørre å prøve. Og så må vi tørre å ta i bruk ny teknologi. Og så må vi tørre å snakke sammen og tørre å dele. Og så tror jeg på dette her da. Hvis ikke så hadde jeg jo ikke vært noe vits å gå på jobb om morgenen. Men jeg har jo faktisk kanskje næringens morsomste jobb for tiden. Fordi jeg tror vi skal dit. Og så tror jeg veldig viktig som Bo var inne om, det å være modig. Og jeg veldig stolt av å jobbe i Statsbygg som har vært så modige, at de faktisk har sagt at vi skal være med og påvirke digitalisering i bransjen. For vi trenger modige ledere som forstår digitalisering, og som kan være med å dra dette videre. For hvis ikke så kommer vi ikke dit. Dette en digital tvilling. Jeg tenkte ikke bruke så mye tid på det, men jeg tror det viktig. Og produktinformasjon, dere sier at produktinformasjon nøkkelen, og det det. Produktinformasjon kjempeviktig. Vi vet det foreligger analyser i dag på å si at i drift og forvaltning i FM så bruker man om til lag anslagsvis 14 kroner per kvadratmeter per år på å lete etter informasjon. 14 kroner ikke så mye, men når det begynner å gange det opp da, vi har 2,9 millioner kvadratmeter, så begynner det å bli store beløp. Vi bruker veldig mye tid på å lete etter informasjon. Vi bygger ny informasjon om igjen, som allerede egentlig bygd. Og her produktdata selvfølgelig et kjempeviktig element. Hvem det som eier produktdataene? Hvordan tilgjengeliggjøres de? Og hvordan de standardisert og tilgjengeliggjort for de som har behov for de, når de har behov for de? Veldig viktig. Og så det jo mange andre elementer også, selvfølgelig. Alle bygningsdeler, alt som på en måte ligger inne i et bygg. Her kan man jo tenke seg bare et hav av muligheter om hvordan dette kan brukes. Så har vi Digibygg, måten vi gjør ting på at vi eksperimenterer. Vi eksperimenterer masse gjennom alle våre små prosjekter som vi har som sandkasse, og vi får lov å teste. Og jeg tror på det. For jeg tror at man må bygge infrastruktur. Vi har også et stort program nå som går på hvordan vi skal bygge infrastrukturen for digital tvilling. Men ved siden av så må vi tørre å eksperimentere på ting. Sånn at ikke vi tar beslutninger på gårsdagens løsninger eller gårsdagens teknologi. Så vi må ha begge tankene i hodet på en gang. Men de må snakke sammen.
Og så må vi forstå konsekvensen av de forskjellige ting. Men vi eksperimenterer, og et av de stedene vi eksperimenterer, det på Gol. Og jeg har lyst til å si litt om det, for det en liten byggeplass. Skal jeg bare følge med på tida, for jeg prater jo. Der var det. Vi eksperimenterer på en byggeplass på Gol, en veitrafikkstasjon på 700 kvadratmeter. Ikke store saken. Men verdien av å eksperimentere på et satellittprosjekt at vi får veldig rask erfaring. Vi får teste veldig kjapt fra idé og til ferdig. Sånn at vi får testet prosessene, verdikjedene, hvordan ting flyter. Og her har vi testet egentlig det vi kan teste. Føler vi da. Vi har eksperimentert mye. Og så er det noe som ikke fungerer. Men det som kanskje er interessant her i denne setningen at vi ser på hvordan vi kan bruke RFID. Radiofrekvensidentifikatorer på produktene våre og koble opp mot Getin. Og det jo sånn at den næringen vår jo ikke verdensmestre på logistikk, kanskje? Det var jo litt tydeligere i sted, ikke sant? Hvor mye bruker vi på netthandel? Hvor mye svinn har vi ikke? Hvor mye tid bruker vi på å vente på ting på byggeplass? Hvis du spør entreprenørene, så sier du det, håndverkerne. Bruker enormt mye tid på å vente. Og hvordan kan vi bruke den identifikatoren om produktene til å optimalisere og forbedre logistikken på byggeplassene våre? Sant? Hvordan kan vi tenke lean? Hvordan kan vi tenke just-in-time-prinsippet på produktlogistikk inn og ut på byggeplass? Det et kjempepotensiale. Men da må hele verdikjeden snakke sammen. Alle må være med. For verdien av å ha en modell, da, en bygningsinformasjonsmodell, som inneholder informasjon om byggeplassen, som du kan putte produktene på, og styre framdrift og leveranser og arbeidsordre og utkvitteringer gjennom denne digitale prosessen, denne digitale verktøyene, det et kjempepotensiale. Og vi tester det nå, og vi ser at det masse å hente på det. Og vi i gang med et nytt byggeprosjekt i Bergen, og vi har sagt at vi skal ha en heldigital logistikk. Og så har vi ikke helt fasiten på hva det betyr, men det betyr at vi skal i alle fall ha Getin på alle produktene på det byggeprosjektet inne når vi er ferdig. Og det noe med å bygge den digitale tvillingen. For da har vi det produktinformasjonen, da har vi det produktnummeret som gjør at vi vet hvilke produkter som på det bygget. For i dag så leveres mye av produktinformasjonen ved siden av, på PDF, på filer, på et eller annet vis, uten at vi har koblingen gjennom hele bygget og hele verdikjeden. Jeg tror det stort potensial på det. Nå begynner jeg å løpe veldig på tid her, tror jeg. Skjønte ikke det. Jeg har bare lyst til å vise den kjapt. Det en film fra Gol, som dere ser en liten byggeplass. Men vi tester mye teknologi. Her har vi oppslagstavla. Vi bruker VR-teknologi for å kommunisere med bruker. Mye enklere å visualisere hvordan ting blir. Vi bruker digital opplæring for å sikres og arbeide. Vi bruker BIM-kiosk, som en helt annen måte å visualisere og kommunisere på. Og vi bruker AR-teknologi, augmented reality, som gjør at du kan se hva som faktisk blir bygget i et bygg. Og det handler om å tørre å prøve. Å tørre å ta i bruk ny teknologi, og tørre å kaste det ut og si at vi kommer til å tryne på noen ting. Det noe av dette her som ikke gir verdi, og det vet vi jo. Vi har lært det. Det virket ikke så bra med VR. Men litt av grunnen til det var for at det så mye brandmurer, og det så mye hardware-utfordringer på det. Ok, da har vi lært det. Da vet vi at vi må gjøre ting på en annen måte neste gang for å få det til å fungere. Og AR, for eksempel, som jeg viste her, en fantastisk teknologi for kvalitetskontroll. Det brukes masse tid ut på byggeplassen i dag for å dokumentere. Og det betyr at hver og en dokumenterer hva han har gjort. Rørleggeren dokumenterer, elektrikeren dokumenterer, håndverker, eller byggetapetsereren, maleren, alle dokumenterer sine fag. Men gjennom å bruke en scanning-teknologi med AR, så kan du dokumentere alt digitalt. Det finnes der ute. Det ikke morgendagens teknologi. Og for meg da, i en driftssituasjon, når vi skal ha det bygget opp og gå, så også AR-teknologi fantastisk verdifullt. Vi har testet dette her ute på våre driftsmedarbeidere.
For det viktige jo at den produktinformasjonen og den tvillingen tilgjengelig for de som skal drifte dette bygget i 60-100 år etter at det bygd. Det jo her verdien av produktinformasjonen blir synlig. Og når da våre driftsmedarbeidere kan ta med seg en mobiltelefon eller ta på seg en HoloLens og gå inn i rommet, få opp tegninger og hva det faktisk som befinner seg over himling uten å måtte ta ned himlingsplater. Fordi vi har det dokumentert. Kunne gå ned i et teknisk rom, trykke på et komponent eller på et skap i modellen og få opp den informasjonen som gjelder for det objektet. Teknologien finnes. Men vi må tørre å ta den i bruk. Og vi må se verdien av å samhandle og dele den informasjonen på tvers. Og så må vi slutte å tenke at digitalisering skjer enten i prosjektering, eller i bygging, eller i drift. For det den samme informasjonen. Det det samme bygget. Vi bare bygger opp informasjonen parallelt, og så må vi tilgjengeliggjøre den for de som har bruk for den, der de når de har bruk for den. Og da må alle være med, og vi må ha en forståelse for hverandre, og vi må ha forståelse for at driftsmedarbeiderne våre faktisk kundene til det byggeprosjektet. For de skal bruke den informasjonen. Og hvordan tilpasser vi da den informasjonen? I dag det et stort potensial på å tilpasse den informasjonen til de som faktisk har bruk for den når bygget ferdig. Men jeg tror vi får det til. Fordi vi jo masse flinke mennesker, og vi må ha ledere og mennesker som skjønner og forstår, og som nysgjerrig og som med på å endre. Men det masse som skjer på dette her, og en kjempeutvikling, så jeg tror at vi kommer til å få det til. Ja, det hoppet jeg over siste. Det var ikke så mye. Takk for meg.